Petter Skjerven er kjent for å lage TV-programmer om ting som er typisk norsk, men på ett punkt er Petter typisk amerikansk. Han elsker nemlig kaffen americano, og den beste americanoen i verden. Den får du her i New York, Petter. Det stemmer. Kall meg gjerne snobb, altså, men jeg mener bestemt at hvis du skal ha en virkelig god americano, så må du til Amerika, og du må hit til New York. New York-elskeren Petter garanterer at hans skjulte kaffeperle vil gi meg en kaffeopplevelse jeg aldri har smakt maken til. Og selv om kaffen alene er verdt den lange reisen, nyter den eksentriske TV-kjendisen godt av storbyen, også mellom kaffekoppene. Men det dreier seg også om at jeg på en måte slipper å gå i tweed. Altså, hjemme er jeg veldig fanget i mitt eget image. Ja. Så her kan jeg på en måte la tweeden ligge, og det er ingen da som ser rart på meg. Eller jeg blender bare inn blant helt vanlige amerikanere. Ja. Og drikker americano som en og drikker americano. Det er jævlig, det er en viktig del av det også, for meg. Og det er like borte her, så er det en shoppa, og det er jo... Der kan det kanskje være greit hvis du stopper her, så kan du... I det vi nærmer oss får Petter kalde føtter. Han er redd reportasjen han har stilt opp i, vil gjøre den hemmelige kaféen til en turistmagnet. Så nå mister jeg stedsansen helt. Petter vil ikke avsløre nøyaktig hvor favorittstedet hans er, men jeg kan røpe at det ligger på Manhattan. Nærmere bestemt på hjørnet av Crosby Street og Spring Street. Der, Starbucks. Ja, det lukter godt. Ja, det lukter godt. Så skriver vi navnet på. Det er jævlig charmerende, ass. Jeg pleier faktisk å stå akkurat her. Den er liksom litt sånn min plass, det her. Å. Herregud. Dette får du ikke i Norge, ass. Nei. Rett og slett ikke. Du kjøpte 10 store americano. Ja. Må ha med, jeg skal ha med hjem. Du har med hjem, ja. Ja. For da har jeg, på en måte, det har jeg for noen uker. Jeg skal stikke i morgen, så det er lenge til jeg kommer tilbake, så da tar jeg med en del americano hjem. Så bare tar det på termos. Men jeg kan ikke stå her for lenge. Jeg må nesten bare komme meg til hotellet med kaffe, så blir den kald. Det er viktig hvis man skal gjøre dette, da, at man putter det i bagasjen, i termos i bagasjen. Jeg har brent meg på det før, at jeg har hatt den i håndbagasjen, og det funker ikke. Bokstavlig talt. Bokstavlig talt brent meg på det. Ja. Gud, du hjelper meg bare å bære på hotellet? Skal jeg bære bort på hotellet? Ja, gud, ja. Jeg er bort her.